Vi mennesker har bestandig hatt forbilder. Personer som vi ser opp til. Skal dere endre verden, så må dere starte band. At det å bli voksen sånn, det handler om å lytte. Inni deg selv. Og ikke bare til alt det som er utenfor. Kim. Nina. Din egen stemme. Lukk øynene. Da skal vi starte med å si velkommen til en ny elev, Cecilie. Du kan komme frem nå. Hei. Har du kjæreste? Nei. Har du? Jeg hadde berørt den perfekte kroppen hennes. Men hva hjalp det? Det var akkurat som det ikke hadde skjedd. Av og til vet jeg ikke om du liker meg engang. Skjønner du ingenting? Jenter er noe dritt. Ingenting! Faen, Kim. Du gjør det. Jeg trodde du var ærlig mot meg. Det er bare deg. Det er lett å se i ettertid at alt vi ikke sier til hverandre er mer enn det vi får sagt. Alt jeg skrev og alt jeg kommer til å skrive er bare en halv brøkdel av det jeg prøver å få frem.